Står jeg her med et band som akkurat har vært på scenen. Hva heter dere? Vi heter det Three Teabags. Hvorfor valgte dere akkurat det navnet? Vi ville jo ha et litt sånn random navn, men også et som var litt sånn koselig med mening. På siden alle er sånn teslaver, så Three Teabags. Så dere er veldig glad i te da? Kind of. Har dere noen planer for fremtiden liksom? Vi vil fortsette å spille og håpe på at folk liker oss. Dere har tenkt å fortsette med det lenge? Håper det. Det er bra. Skal dere spille noen andre steder i nærheten, i nær fremtid? Kanskje på oppspill på musikklinja. Det er det. Ellers så har det bare vært noe en hittil. Så er det noen spesiell grunn til at akkurat dere tre bestemte dere for å lage et band? Vi ville jo selvfølgelig opptre på OKM, og så kunne jeg en sang, og så kunne de den også, så hvorfor ikke? Men dere lagde solen selv, ikke sant? Improvisasjon. Så kult. Men valgte dere den sangen bare fordi alle kunne den, eller er det noen spesiell mening? Den er jo fin da, men det er ikke noe sånn spesiell mening. Bare at den er bra og kul, og man kan lage en skikkelig stor impro-solo på. Synes dere det var gøy å opptre? Synes dere det gikk bra? Det var helt herlig. Det gikk veldig bra, tror jeg. Bra publikum? Veldig bra. Ja, men det er fint. Da er vi ferdige.